Da tar jeg med en sigarett. Så bare ser jeg meg litt rundt. Herregud. Smoke weed every day. Oh my god. First world anarchist, altså. Yes. Velkommen tilbake til en ny episode. Kanskje vi gjennomfører der vi er rebelske og røyker der vi ikke skal røyke. Ja, det er vel dødt, Mathis. Du er du kommer til å få slite for det, kanskje. Kanskje. Det er sånn når du blir busta nå, så bare du. Du sto der og røyka, motherfucker. Dødsstraff på flekken. Ja. Ja. Skudd, nakkeskudd. Nakkeskudd. Yes. Ja, så vi spiller Metal Gear Solid Twin Snakes i forrige episode, så gjorde vi forrige episode. Vi... Ja, hva gjorde vi faktisk? Drepte Ocelot. Vi drepte jo ikke Ocelot, men vi slo bossen Ocelot, ja, og vi reiva han hånda med ei kule. Si. Ja, det var ærlig talt ikke vi som gjorde det. Det var vel ninjaen som kuttet hånda på han, da. For å være ærlig, da. Herregud, nå må jeg følge meg. Ja, det var ninjaen med katanaen sin som bare swoop. Stemmer. Og se her. Nå er Donald borte. Hvor er Donald? Har han trekt ned dass? Er han i Anneby, liksom, tenker jeg. Hvor er den, liksom? Hvor er Donald? Ja, men sånn, hvis vi skal tenke litt logikk her, da, hva tror du faktisk har skjedd med den? De har oppdaget den og så bare fjernet den? Ja, jeg tror det. Og ikke gjort noe mer ut av det? Det er ikke noe sånn full alarm på basen eller noen ting? Det har, skal jeg si det her, da? Nei, jeg tror de har de så at det var en blodpøl med masse folk der, og så har de ryddet opp, og så har de alt satt alle på ekstra alert. Ok, ja. Det er jo mening. Ja. Det er mening. Det tror jeg. Så når vi kommer hit nå, så tror jeg det er flere vakter. Det tror jeg. Det er også veldig mening. Det tror jeg absolutt. Det tror jeg så absolutt. Det er vel kanskje det du hadde gjort hvis du var bad guy og hadde masse soldater under kommandoen din? Ja. Da ville du vel kanskje gjort det. Jeg ville gjort noe lignende. Ja. Men, what? Tanksen er borte. Her sto det en tanks i sted. Ja, det gjorde kanskje det. Ja, fordi det var den du prøvde å komme deg under, vet du. Men den manglet jo, holdt på å si, turreten. Gjorde den det? Ja, det var bare... Hvordan legger du merke til sånn? Sånne uviktige detaljer, what husker jeg fuck? På. Ja. Jeg mener i hvert fall det. Så okay. Da har de kanskje bygd den ferdig og så bare kjørt den ut, da, eller er det noe? Sånn. Ja, kanskje de har det. Kanskje. Er det kanskje tanken til han der godeste fuglemannen? I don't know! Fuglemann? Fuglesang, liksom? Fuglesang, ja. Nei, du, jeg har ikke bæring. Jeg er så lenge til å spille. Jeg husker ingenting. Du husker ikke det her spillet sånn fra A til B i det hele tatt? Absolutt ikke. Fordi jeg tror jeg husker ting. Ja. Men så gjør jeg jo egentlig ikke det. Men så gjør jeg egentlig ikke det. Ja, jeg har liksom noen av detaljene, men jeg plasserer de på feil steder i hukommelsen min. Men det gjør jeg med dette spillet her også. Jeg sa faktisk ikke det i sted, men jeg dreit meg ut i sted. Og du la ikke merke til det. For hva da? I sted så sa jeg, når jeg sto oppå der, ja. Så sa jeg da, spillet husker jeg uten at vi skal gå opp stigen. Og da endte jeg opp ute der vi startet. Ja, det er andre veien inn, basically. Ja, det er akkurat det der. Ja. Nå er sannheten at jeg skal gå inn i heisen. Jeg tenkte ikke over det helt tatt. Nei. Så, der kan du se. Til og med den beste kan loke litt. Ja. Hvis pokkeren kan det. Men hvor og hva, altså, hva er det som skjer nå? Sånn i forhold til, ok, Baker, han bare ble most, og Ocelot mistet hånda si. Ja. Hva er det som på en måte driver oss videre her nå? Nå skal vi look at the back of the CD case. Fordi vi skal ringe ei... Ok, da, vent da. Skal jeg bare gå og hente CD case? Ja, gjør det. Gjør det. Det ligger i hylla her borte. Ja. Skal vi se. Fordi det sa han Colonel, eller? Ja, det er sant. Han sa det at... fordi, ok, det som er greia var at Kenneth Baker, det han sa... It's the intruder. Hvordan i helvete vet dere at... Send for replacement. Det var jo det vi snakket om i sted. Ja, de har funnet døve folk, og nå er de liksom... Ja, gir mening det her. Gir mening. Pass på kamera. Oi! Dæven, det så jeg faktisk ikke. Jeg så den ikke. Vet du hva? Da gjør vi det veldig enkelt. Vi... gjemmer oss inn i et skap som ikke eksisterer. Jo, det gjør det. Oi, Gud! Ja, det er også litt kult. Hva er det her? Nå vet de at jeg er inne her, og da får vi se et kamera av at de leiter etter meg inn i rommet. Oh, really? Ja. Så nå står det clearing, så nå kommer det snart soldater inn den døra. Og bare ser seg litt rundt. Nei, nå. Og skal ransake rommet. Oh my God. Kan de finne deg i skapet der? Ja, men jeg tror ikke de kommer til å gjøre det.
Jeg tror ikke det. Eneste måten jeg tror de finner folk på er hvis det er blodspor, hvis du blør. Da tror jeg de kan finne det. Annet enn det så tror jeg ikke de faktisk klarer å finne det. Han pekte mot skapet. Gjorde han det? Ja. Han pekte og sa go, tror jeg. Og så gikk han andre ut. Han pekte jo mot deg. Han skjønte at jeg var der og var sånn der. Han bare, vet du hva, I'll give you a break, dude. Ja, det er det, eller sånn. I ain't fucking with that guy, man. I ain't fucking with that guy. I got a family, I got a dog, I got a house. Ok, det vi nevnte tidligere når jeg kravlet opp i døkten, ja, var at når jeg var liten så skjønte jeg ikke CD case. Så det jeg så bakpå, jeg husker jeg så... Ja, fordi assets er forandret da, ja. Her sto det en sånn CD-hyllesak. Og det, ja, da var jeg til å gikk på siden sånn. Og så prøvde jeg å kikke bak CD-hylla, men det klarte jeg ikke. Og så var det en skjerm, ja den er her nå. Så tenkte jeg CD-case, kanskje er det noen CD-rom. Så da liksom dukket jeg, og så prøvde jeg liksom å... Å, herregud. Ja, for jeg fikk ikke med meg det, men Colonel sa det nå på... Jeg glemte hva det heter. Kodek? Kodekken? Radioen. Radioen? Ja. Men det heter jo Kodek. Det heter Kodek, det gjør det. Han sa det at du skulle se the back of the CD case. Ja, det sa han mens vi skippet det. Og da gjør jeg det nå. Ja, ok. Og her står det Merrill. Okay. Her står det 140, eller punkt 15. 140,15. Skal vi se hva som skjer. 140,15. Mysterious. Mrs. Static. Who are you? I was really impressed with the way you bust yourself out of there. Went from the prison? With the colonel's knees. Merrill, right? Jeg kan være Merrill. Ok. No, it's not him. Just exactly who are you? Nei, det funker ikke så jævlig. I'm the fool that your uncle sent to this hellhole. You came alone? Trying to be some kind of hero? Some kind of hero! Some kind of hero! Ok, det som vi har sagt her er sexual tension. Og så viser du hvor pen hun er, i trynet sitt. Og hun har ganske smirky smil. Ja, og så går øynene. Ja, men det er funnig når du skipper igjennom, fordi det ser ut som hun sliter med en eller annen mental greie, fordi øynene hennes bare sånn beveger på seg som et helvete. Funnig. Det er det som blir sagt nå, da. Det er veldig hendig siden jeg husker alt uten at, da slipper vi å se på alt. Ja. Det som blir sagt nå var at... var at hun nå skal finne en kode til å låse opp døra for oss. Oh, ja, så vi kan progressere. Så vi kan progressere, på godt norsk. Og så sa også, Snake spørte, hvor er du? Og så sa, somewhere I can see you, sier hun da. Så det vil da si at hun er en av vaktene som er i området her nå. Ah, hun er bare undercover. Hun er undercover. Ok, jeg vet at det blir veldig mye sånn, jeg mener å huske fra når jeg spilte det spillet her, ja, men er det en sånn greie at du faktisk kan finne hun som vakt også? Ja, ja. Og hun bare reagerer på det at, ikke, whatever, bare fortsett med greia det, ikke røp hvem jeg er og whatever. Ja. Det går ikke her, men det går i nærheten av Psycho Mantis, fordi der er det også forkledd. Hvis hun merker det, så stikker hun på do. Stemmer. Fordi, og da kan du bare følge etter da. Ja, det snakket vi også om. Ja, og da har vi den der kvinnerepresentasjonen igjen da. Ja, det... Var nesten det. Sånn. Well, thank you. Ja, nå kommer det. Where I can see ya. Ja, enda mer sånn. Det er litt sexual tension her. Det er definitivt. Med måten du prater på. Ja, og det må også nevnes at Merrill er... datteren til Colonel. Ja, det var noe spoiler det litt da. Men det er helt ok. Fordi i eneren, så, i hvert fall i begynnelsen av spillet, så blir det nevnt at det er niesa hans. Men senere i spillet så finner du ut at det egentlig er datteren. Og det greia med hun er at hun er jo en enorm fan av organisasjonen som Snake og Campbell har vært medlem av. Så hun har hørt masse om Snake. Han er en kjendis for hun. Ja. Og derfor er hun skikkelig starstruck nå da. Okay. Og litt sånn teasing også. Veldig teasing, veldig. I know who you are, you don't know who the fuck I am. Yeah, that's creepy, yo. Yeah. Ja, fordi det var vel et eller annet om at hun også prøvde å komme seg inn i den organisasjonen. Ja, det var det. Men, shit, der ble jeg merket. Det som er ganske fint med å bli merket er at man kan fortsette. At man kan, helvete, nå roter jeg. Og nå lukker de døra. Å nei! Og så, oi, push-ups. Oi, nei, skal vi komme igjen? Skrem dem med push-upsa dine, Mattis. Jeg var sånn der, I ain't gonna fight you, but I can show you my muscles. Deal med handdunnen der. Ja, jeg må bare activate rations. Å, herregud, dette går dårlig. Kan du ikke gjemme deg i skapet igjen, da? Jo, jeg kan prøve. Skal vi se om det går? Du blør jo faktisk ikke. Jeg blør som faen.
Det gjør du. Det gjør. Men vet du, det som er veldig kjekt er at i neste episode så kan vi se om vi merker det eller ikke. La oss vente til da. La oss holde dere i spenning om hva som skjer. Det gjør vi. I neste episode av Kanskje vi gjennomfører. Ha det. Tusen hjertelig takk for at du så på denne episoden av Kanskje jeg gjennomfører. Men hvis du ikke har abonnert enda, så anbefaler jeg deg å gjøre det. For å gjøre det, trykker du på trynet mitt nederst til høyre. Kom igjen. Jeg vet du har lyst. Kom igjen. Kom igjen. Nå starter jeg ute. Nå må du gjøre det snart.